Hei, velkommen til Privas fiskefluer. I dag skal jeg fortelle litt om en ny tråd som har kommet på markedet nå. Den heter Semperfly, voksa tråd. Den, eller wax thread, som det heter på engelsk. Den har mange kvaliteter som jeg har vært ute etter i lang tid når jeg har bindet fluer. Jeg har hatt mye forskjellig tråd, men jeg har alltid falt tilbake på tråd som er voksa. Og voks, det er så mangt. Det kan være veldig mye voks på en tråd, og alt for lite. Men denne tråden her har vært helt passe. Den tråden jeg snakker om, som sagt, det er Semperfly, voksa tråd. Den kommer i tre størrelser. Den kommer i 6-0, som er den tykkeste. Og den har 8-0, som er midt imellom. Og så har den 12-0, som er den tynneste. Her er det altså 240 yards på sporen. Omregnet i meter så blir dette 218 meter sånn sirkus. Den kommer i alle slags farver, alle typer tenkelige farver. De har også en fluoriserende tråd også. Men jeg skal ta for meg litt senere i videoen. Det som er spesielt med den tråden her er at den er lett å splitte. Den består av flere lange fibre som på en måte gjør at den også kan bli flat hvis den spinner mot klokka. Og hvis du spinner andre veien, så snurrer den seg opp og blir mye tynnere. Jeg skal vise hvordan du spinner rådyrhår i denne løkka her. Det jeg gjør da, det er rett og slett å ta og finne fram dubbingnåla mi. Sånn, skal vi se her. Der var det. Der fant jeg midten av tråden. Og så, dette er som sagt bare bevis på hvor sterk denne tråden er da. Sånn. Så er det bare å fordele håret litt godt i løkka. Kan hende jeg har tatt på litt mye hår her, men det får vi nå se. Så spinner jeg bare trådhåren. Får litt spenn i tråden. Så her, nå begynner det å bli en sånn fin liten børste her. Så enda så må jeg ha mer spenn i tråden. Men jeg kan godt snurre litt lenger opp her med trådhåren, så jeg får litt mer kontakt. Se dette her. Vanligvis hadde ikke den vanlige tråd, hadde ikke greid å gjort dette på like god måte. Det finnes altså mange tråd her ute, men jeg synes denne her er veldig bra. Så her kan jeg bare surre dette her på som et, når du bruker rådyrhår i en sånn type løkke som her, så kan du jo bruke dette som et hackle også. Vel, der ser du det. Dette her gikk egentlig veldig fint og greit. Som sagt, så har jo denne tråden her masse egenskaper. Det betyr at du kan også binde små fluer med. Nå skal jeg vise dere litt av fluer som jeg bandt. Den er veldig liten, til meg å være i hvert fall. Jeg er jo kjent for å binde litt sjørøverfluer og sånn. Så det skal jeg bare forandre kjeften på stikket her.
Jeg greier å få klemt fast denne kroken her. Der var den. Stikka av for øvrig en Stonfo Transformer, for de som lurer på det. Ikke det at jeg skal reklamere for et Stonfo nå, men den har en liten spiss kjeft som er veldig fin til småfluer også. Da ser du, og den fordelen med den tynne tråden her, det er, nå har jeg ikke noen, skal jeg finne, der har du en tommel. Der har du en oliv i den. Den, bare denne her i brunt, har jeg brukt til å binde denne flua her. Gikk egentlig veldig greit, fordi at det, tråden er så tynn å jobbe med, lett å jobbe med. Ok, nå skal jeg vise dere litt av den fluoriserende farvene de har. Nå legger jeg vekk den lille knotten. Og så, denne farven her er egentlig fluoriserende grønn. Fargegjengivelsen på videoen er ikke så veldig bra. Det har litt med lys å gjøre. Disse her er fluoriserende for også i 6.0, 8.0 og 12.0. Du får det i fluoriserende rød, fluoriserende gul, fluoriserende rød og også oransje. Jeg skal legge ved noen bilder, det ligger ved noen bilder i videoen som du ser de forskjellige farvene da. Og en annen ting som jeg vil nevne når det gjelder å kjøpe denne tråden her, jeg tror prisen, jeg mener jeg så prisen lå rundt en SSD mellom 35 og 40 kroner for en spole. Men det du skal tenke på, det er at du får jo så mye tråd for pengene her. Vanligvis er det kanskje ikke mer enn 100 meter på en spole, men denne her er det dobbelt så mye. Og den er mye sterkere enn vanlig tråd. Så jeg vil bare gå og anbefale å kjøpe denne tråden, for den er absolutt verdt et forsøk å prøve seg. Så det var dette jeg hadde å komme med nå, så ta gjerne kontakt. Og jeg legger med en link i videoen der du kan få kjøpt tråden. Denne tråden er levert av Stonefly på Gran i Hadeland. En absolutt utmerket butikk der du kan få kjøpt veldig mye av utstyret ditt. Så, vel, da er det bare å prøve. Så stå på, folkens. Bind fluer. Kom dere ut og fisk. Så ses vi i neste video. Takk for nå.